Gamle kirkegård, hvordan Christian Christensen Kollerud, som var på Eidsvoll i 1814, ligger begravet. Dette har vært et prosjekt å få til, men med så mye positive folk i sving, så kom vi i mål. Tusen hjertelig takk til alle sammen som har vært med på å tøyde noen grenser her i dag. Ellers må jeg få rett en stor takk til 17. mai-komiteen, som har gjort en formidabel jobb, og ellers alle andre som har bidratt. Tale for dagen er det Kari og Simonsen som skal holde, men først så skal vi høre ifra koret og korpset. Vær så god! Dagen. I dag er det 200 år siden Norges grunnlov ble underskrevet på Eidsvoll. År 1814 ble et vendepunkt i norsk historie. Dette året gikk den dansk-norske helstaten i oppløsning etter over 400 år. Norge ble et selvstendig rike med egen grunnlov. Da året var slutt, var Norge i personalunion med Sverige, med felles konge, men med stor grad av selvstendighet og fortsatt egen grunnlov. Det var stormaktspolitikk og krefter utenfor landet som førte til sprengningen av den dansk-norske unionen. Men bak hendelsen i 1814 lå også en våknende norsk nasjonal bevissthet og økende misnøye med den administrative, økonomiske og kulturelle politikken som ble styrt fra København. Framveksten av norske nye næringer og en velutdannet embeds- og borgerstand var med på å forsterke den nasjonale oppvåkningen.
Etter 6 ukers arbeid undertegnet samtlige 112 representanter i Riksforsamlingen Norges nye grunnlov. Christian Christensen Kollerud, bonde på gården Kollerud her i Hemnes, ble valgt som medlem av Riksforsamlingen. Han representerte Akershus amt. Sammen med han møtte også sorenskriver Christian Magnus Falsen fra Follo og kammerherre Peder Anker fra Aker, også valgt fra Akershus amt. Christensen Kollerud er tidligere i dag minnet med en seremoni ved Hemnes gamle kirkegård. Etter at sentrale nasjonsbyggende institusjoner som Stortinget, Høyesterett, Universitetet i Oslo og Norges Bank ble grunnlagt i årene omkring 1814, så skjøt utviklingen av det sivile samfunnet fart i midten av det samme århundret. Den første norske sentrale idrettsorganisasjonen ble stiftet i 1861, og ble kalt Sentralforeningen for utbredelse av legemsøvelser og våpenbruk. Etter hvert fikk landet frivillige skytterlag, sangkor, ungdomslag, misjonsforeninger, for å nevne noe. I 1890-årene så ble det også opprettet flere store museer i Norge. Opprettelsen av Norsk Folkemuseum på Bygdøy fikk betydning for det nasjonsbyggende arbeidet. Her skulle det bygges opp en norsk kultur med bondekulturen som kjerne. Og det som skjedde på Norsk Folkemuseum fikk også betydning for det som skulle bli et Hølandsmuseum. I år, den 12. september, er det 50 år siden Aurskog Høland bygdetun ble offisielt innvia. I dag består bygdetun av 16 hus, som vi ser her. Men i tillegg så er eiendommen Sandmo lagt til bygdetunet. Tunet har 2800 registrerte gjenstander og et stort antall som ikke er registrert. De siste årene har mer enn 5000 personer vært innom bygdetunet i løpet av en sesong. Bygdetunet framstår i dag som et levende og åpent tun. Men ingenting kommer av seg selv. Gode resultater krever engasjement og arbeid for fellesskapet. Uten mange frivillige hadde det aldri gått. Bygdetun har et godt samarbeid med kommunen som gir driftstilskudd og som har ansvar for det tunge vedlikeholdet. Det stilles allikevel krav til egeninntjening. Derfor startet vi i 2008 med salg av søndagsmiddager. Dette gir et verdifullt bidrag i kassa. Programmet for årets sesong er klart, og det er lagt ut i dag. Og i morgen så starter vi med første middagsservering. Det lokale perspektivet ved de kulturhistoriske bygdemuseene førte dem nærmere allmennheten enn de eldre og elitepregede museene. I folkeopplysningen og velferdens ånd hadde nasjonens medlemmer fått rett til kjennskap om og kjenne sin kulturelle identitet. Dette prinsippet lå nedfelt i kulturpolitikken fra mellomkrigsåra, men fikk først full tyngde i etterkrigstida. Lokalmuseene ble dermed en viktig arena for utøvelse av kulturell kompetanse, for entusiastene og den interesserte allmennhet. Også i Høland så var det kunnskap om lokalkultur, livsførsel, gjenstander og bruken av dem, levende blant dem som etablerte og drev museene. Det var egen kultur de samlet seg om og vernet om. Alt som skjedde i 1950-årene, det var sterk kost i et lite bygdesamfunn. Kommunen tok ansvar for planer, bygging og økonomi. Men bygninger og bane skulle fylles med aktiviteter. Da kom nye krefter på banen. Alt som skjedde skapte optimisme blant mange. Andre var selvfølgelig veldig skeptiske. Men entusiastene, de med handlekraft, frivilligheten og det lokale virka sammen. Og som så mange ganger tidligere ga frivillig arbeid aktørene en følelse av eierskap til prosjektene. Så var historien, kunnskapen og idretten samlet på ett sted. Bråtevangen med skihjul og skolen er noe av det vi har sammen her i bygda og bygdetunet. En felles arv vi forvalter. Dette er noen av bygdas viktigste møteplasser. Her treffes vi, og vi føler at det er vårt. Derfor bryr vi oss også om hvordan det ser ut her. Takket være velvillige grunneiere er området gjennom årene utvidet til det vi ser i dag. Alt det vi har her er en felles arv vi forvalter. Og det er all grunn til å takke alle dem som har gjort arbeidet for oss, og som har vært med på å legge grunnlaget for det gode lokalsamfunnet som vi har i dag.
Det blir sagt at uten frivilligheten stopper Norge. Vi vil gjerne at arven her ved Bråtevangen skal videreutvikles og fornyes. Men da er det viktig at ikke lokalsamfunnet sovner hen. Her blir det mye å ta tak i fremtiden. Det er et stort område med mange bygninger som krever vedlikehold og stell. Men ifølge Frivillighet Norge er halvparten av Norges befolkning over 16 år med i frivillig arbeid hvert år. Og det lover godt for fremtiden. Bygdetunet, skolen og Skihjul er i dialog om fremtiden. Skihjul jobber konkret med planer om å bygge en flerbruks idrettshall i tilknytning til Bråtevangen og Bråte skole. Hallen er planlagt som et hus som kan benyttes til et uttale av aktiviteter og vil i ordets rette forstand bli en flerbrukshall. Vi skal samarbeide om en lekepark for barn og unge. Det skal lages en natursti, og vi snakker om trafikksikkerheten i området. Kommunen har kjøpt eiendommen Sandmo, som har blitt en del av bygdetunet. Den ligger jo der oppe. De siste ukene har Hemnes Husflidslag inntatt Katthult. Katthult er leiligheten over den gamle smia til Øyvind Bjørklund. Der vil de skape et senter for sine aktiviteter, og maken til dugnadsånd og flott dugnadsgjeng har jeg ikke sett for lenge. De har stått på de siste ukene. Jeg regner med at i løpet av en uke eller to så skal de åpne dette lille senteret sitt. Så ser vi at historien gjentar seg gang på gang. Entusiastene, de med handlekraft, de frivillige og dugnadsånden virker sammen og gir aktørene en følelse av eierskap til prosjektene. Og jeg ønsker alle som er involvert i noe av dette jeg nå har snakket om, lykke til i fremtiden. Og så til slutt. I dag er det 50 år siden sørbølendingene feiret 17. mai for første gang på bygdetunet. Tenk dere det? Programmet for dagen i dag er det samme som det var for 50 år siden. Skolen, kor, korps, speiderne er bærere av tradisjonen. Denne dagen sto Kinnestad-bygningen fra Setskog, den store bygningen som er bak meg. Den sto reist opp og ferdig innredda og ble offisielt innvia. Bygningen var åpen, og det skal den også være i dag. Bygningen har fått et omfattende vedlikehold, og i storstua er det avdekket noen interiørmessige godbiter som vi ønsker å vise dere. Vi åpner også stua fra fallet i Dalsroa, som August Krogh kjøpte for egne penger og ble den første huset på bygdetunet. Det står der nede. Og så ønsker jeg dere alle sammen en riktig god 17. mai. Takk for meg.